Allemannsretten. Allemannsretten sier at alle har lov til å fartre til skog og mark. Men det er viktig å vite om et område er innmark eller utmark. Innmark er opparbeidet land, for eksempel åker eller eng. Utmark er alle andre områder, og i disse områder har alle i prinsippet rett til å være. Allemannsretten gjelder ikke for biler, motorsykler eller andre motoriserte kjøretøy. På sjøen er det fri ferdsel for alle. Det er også lov å bade i sjøen hvis det er rimelig avstand til hus eller hytte. Man skal ikke være til sjenanse. Mange steder langs kysten setter grunneiere opp adgang forbudt skilter. Etter allemannsretten er ikke det lovlig. Likevel er det vanskelig å vite. Når er man til sjenanse, og når er man det ikke? Uansett er det viktig å følge noen regler når man er ute i skog og mark, eller ved sjøen. Man skal alltid passe på at området blir forlatt slik man fant det. Det vil si at man alltid må rydde opp etter seg. Man kan ikke sette opp telt i nærheten av hus, og man kan ikke bli en turdøgn på samme sted uten etter avtale med grunneier. Man må ikke plukke blomster eller ville bær som er fredet. Man kan fiske i sjøen, men ikke i fjellvann og elver. Da trenger man fiskekort. Man kan ikke tenne bål i eller i nærheten av skogområdet fra 15. april til 15. september. Det er viktig at alle turgåere oppfører seg slik at det ikke blir nødvendig å innskrenke allemannsretten.